Hei sånn alle sammen, og hjertelig velkommen til spennende foredrag. Mitt navn Kai Jensen, og jeg jobber som naturfotograf. Veldig greit at vi kan ta dette digitalt nå I disse tider, og jeg håper alle har funnet seg godt til rette der hjemme med enten noe godt å drikke eller noe annet. Det jo det som greit med når man kjører på digital, sånn som nå, at man kan finne seg til rette og kose seg litt hjemme. Som sagt, jeg jobber som naturfotograf og bruker veldig mye tid ute I naturen og stortrives veldig med det. Jeg har et galleri hjemme I Nittedal, hvor jeg da også selger en del bilder. Og så har jeg da et fotoskjul I skogen, hvor jeg har da alle mine venner. Der hønsehauk og ekorn og litt av hvert. Jeg også medlem I Norske Naturfotografer, en forening som for profesjonelle naturfotografer, også medlem I Biofoto. Så hvis du interessert I naturfoto og ønsker å komme inn I et fellesskap, så Biofoto en veldig fin forening. Så det skjedde ganske mye siden sist. Hvis vi ser på skjermen her, så ser vi at vi har fått opp en logo ved siden av Olympus, og det da OM Digital Solutions, som har tatt over produksjonen av Olympus kameraer og utstyr, og dette skjedde da I januar. Og mange har jo lurt litt på hvordan det vil bli fremover nå med OM Digital Solutions, og det jo kjempespennende det som skjer, og de lanserte da også et digitalt magasin I februar, hvor de sier litt om hva de har tenkt med Olympus kameraer og utstyr. Jeg vet ikke om alle har sett magasinet, men det skal være lagt ut en lenke på nettsidene til foto.no nå. Forsiden på magasinet den ser sånn ut, Closer to Nature. Og her det på en måte en hyllest til natur og naturfotografering. Og her et portrettintervju med 12 veldig flinke naturfotografer og deres lidenskap til naturfoto. Så for meg som naturfotograf så det jo fantastisk gøy å se at det I denne retningen Olympus nå, OM Digital Solutions nå går, hvor de da vil ha veldig stort fokus på natur. Og hvis man leser også da lederen I magasinet, forordet der, så sier også da Operating Officer of OM Digital Solutions, Aki Murata, følgende. We plan to build on the strengths of the Olympus system and we bring you exciting news as the year goes on, even more than we have already hinted at in our product roadmap. Så her lover det altså spennende produkter fremover. Det en veldig, veldig god nyhet for alle oss som bruker Olympus. Og videre sier han at the ethos has always been to bring the joy back into photography with less to carry and functionality that brings real benefits, allowing freedom to photographers. Så de på en måte tar med seg dette DNA som Olympus har med lett vekt, og det skal være moro å fotografere, og at de skal komme med spennende funksjoner. Så jeg ser veldig lyst på fremtiden, og dette skal bli kjempegøy å se hva de trekker opp av hatten fremover. Og de har jo allerede lansert da denne supertelezoomen som vi ser her, nemlig 150-400 med 4,5. Og I foredraget her så stiller jeg spørsmålet, kan dette supertelezoomen erstatter fast teleoptikk, og med det setter en ny standard. Jeg tror mange av oss har vært litt borte I disse superduper telezoomene som skal dekke et kjempestort område. Og så kommer man ut og skal ta bildet, og så sitter fuglen helt fantastisk. Så tar man hendene opp, og så holder kamera, og så skal man stille skarpt, og så det man hører? Jo, man hører en zoom som sliter med å flytte glassen raskt nok og klarer å finne fokus. Og innen man har fått fokus, så har fuglen fløyet. Og det en grunn til at en del sånne supertelesomer har blitt sånn uglesett. Det har liksom ikke hatt den høye standard tidligere. Så for oss naturfotografer, sånn historisk sett, så det tunge, store teler med tungt glass som har vært standarden. Og det også det jeg har jobbet med tidligere. Og vi skal ta et lite tilbakeblikk på det utstyret som jeg har brukt tidligere på fullformat. Så som det rådere her, fotografert med en 400-28, fantastisk objektiv, som gir en utrolig fin skarphet. Men det jo også da ikke et gratis det objektiv, det koster rundt 160 000 den, til Nikon for eksempel. Og så det stort og tungt. Og det var også grunnen til at jeg valgte heller å gå litt ned I størrelse og valgte en 300-28 som vi ser her til 75 000.
Det er kjekt å ha et, en tele som ikke er alt for kraftig, sånn at man på en måte kan også få med litt miljø eller andre ting, og som ikke er så stor og tung. Og, men man trenger også en kraftig tele, og da var det da den 504 som jeg valgte å gå for, som det bildet her er tatt med. Det er en fjellre fra Grønland, og 504 den ligger på 125 000, priser som jeg bare hentet på foto.no nå. Og sammen med den 302,8 så hadde jeg to veldig fine teler, til sammen rundt 200 000 kroner. Skal du ha da for eksempel Sony sin 600, så ligger den på 159 000 kroner. Så vi ser at disse store telene, de koster en god del penger. Og en grunn til at vi går for disse store telene er jo nettopp fordi at disse telesommene har tidligere hatt litt dårlig rykte. Og ikke minst så har ikke skarpheten alltid vært helt på høyde med fastoptikk. Så det har vært en trygg og god løsning å velge da store teler som det her. Og grunnen til at vi ønsker en stor tele, det er jo nettopp det at vi på en måte skal komme tett på motivet. Hvis ikke bildet er bra, så er det veldig ofte fordi du ikke er nærme nok. Det ser man ofte på når jeg holder bildekritikk på fotoklubber og slike ting, at man på en måte må si at ja, du skulle kanskje beskjært litt til høyre, litt til venstre, litt nede, litt oppe. Altså, man skulle vært nærmere. Og min filosofi når det gjelder naturfoto og fotografering generelt, det er det at mitt mål er alltid et ferdig bilde i søkeren. Beskjæring, det gjøres bare unntaksvis. Det gjør meg mer skjerpa som fotograf, og det får meg også til å hente det beste ut av enhver situasjon. Og ikke minst, og så får jeg det beste ut av kamera og optikk. Hvis du jobber med landskapsfoto, ja, da gjør du ikke en halvveis jobb ved å ikke gå tett nok på og få en ferdig komposisjon. Samme gjelder med makro. Du går tett på, får et ferdig bilde, og det samme gjør du da også med dyr og fugl. Du sørger for å komme deg tett på så, og gjøre bildet ferdig der og da. Du kan liksom ikke sitte på parkeringsplassen og så ta bildet og tenke at jeg bare strammer opp litt i ettertid. Skal du på en måte ta gode naturbilder, så må du inn i situasjonen. Og det vil si at du kommer deg ned i vannflata, du kommer deg ned i posisjon, og så er det da kanskje en liten halvmeter til høyre, en liten halvmeter til venstre, litt opp og litt ned, for å få utnyttet situasjonen optimalt. Så derfor så er det om å gjøre, komme tett på og få fylt søkeren med motivet. Så i 2018 så ble det jo da plutselig for meg en ganske stor omveltning, fordi at jeg da gikk over til Olympus. Og det var jo nesten en sånn liten identitetskrise, hvor man da ikke lenger hadde dette, denne store, tunge telen å støtte seg på, men man hadde da denne 300 mm til Olympus. Det vil si er jo en helt annen pris, og helt annen størrelse og vekt også. Det interessante her er jo det at den 304, den gir faktisk mer rekkevidde enn 500, den gir samme rekkevidde som 600 til Sony. Og det er jo ganske utrolig at man da kan bruke den 300 mm på den måten der. Grunnen til det er jo det at Olympus har valgt en sensor som er halvparten av størrelsen, noe som gjør at vi kan gange optikken til Olympus med 2, slik at vi får da en rekkevidde tilsvarende 600 mm. Dette har ingenting med sensoren til Olympus å gjøre. Sensoren er som alle andre sensorer, består av piksler og tar imot lys, og det er en god sensor med bra dynamikk på. Og det har heller ikke noe med optikken til Olympus å gjøre heller. Det er ikke noe forskjell på bokeh og dybdeskarphet på Olympus sin optikk, sammenlignet med for eksempel Sony eller Canon. En 304 på Olympus er i samme dybdeskarphet som en 300 på hvilket som helst annet merke. Og det kan man raskt finne ut av. Hvis man står ved siden av en med en Sony 304 og fotograferer, og vi har en lappugle på 20 meters hold, ja, da får vi nøyaktig samme bokeh og nøyaktig samme dybdeskarphet. Det som er derimot skiller seg er jo det at man med Olympus, da kommer man nemlig tett på, får et ferdig bilde i søkeren, og slipper å måtte tyte tyngre skyts, som man da måtte gjort hvis man hadde fullformat. Sånne fotografen må jo da trekke ned den 600 mm for å få samme utsnitt. Og hvis vi nå ser på bildene, så ser man jo det at man har fått samme utsnitt, men man sammenligner ikke lenger en 300 med en 300. Man sammenligner en 304 med en 604. Og på 604 så har man noe som heter tele,
effekten, hvor man på en måte trykker forgrunn og bakgrunn sammen og får mindre dybdeskarphet. Og skal man sammenligne da, så må man heller sammenligne den 600 til Sony med en 300 til Sony, en 304. Og det som det handler veldig mye om er jo å ha verktøy som gjør jobben for deg som fotograf. Og da må man spørre seg om den 300 og den kvaliteten du får med det er godt nok. Og la oss kikke litt på noen bilder tatt med den 300 som jeg har til Olympus. Og det vi ser er jo det at den gir jo veldig bra bokeh og gir også veldig god skarphet. Jeg har tatt masse bilder med det objektivet og er rett og slett veldig fornøyd. Det gjør en kjempegod jobb. Her har vi 304 pluss en 4-konverter. Og vi ser på skarpheten her at det er absolutt veldig bra. Og her også fugler i flukt, tatt med M1X. Veldig god skarphet. Og her lappugle. Vi ser også her at vi får også en fin utviska bakgrunn, også med 300 mm. Tatt også med 300 mm. Så kan vi stille spørsmålet da, hvorfor valgte Olympus en mindre sensor? Og det har man jo vært litt innom. Aki Murata, han nevnte jo det, with less to carry. Man ønsket å lage mindre utstyr. Lettere optikk og rimeligere optikk. Så la oss bare ta en kort tilbakeblikk på hva som skjedde den gangen dette, når Olympus valgte en mindre sensor. Det var tilbake i 2003. Og hvis vi ser for oss at man da skulle laget en 600 mm og lagt den på kjøkkenvekta, sånn som her, ja, da ville det blitt et stort, tungt og dyrt objektiv. Og det Olympus-ingeniørene ønsket, det var jo nettopp at det skulle være lett, det skulle være rimelig, det skulle være morsomt for oss fotografer å gå ut og fotografere, og lett å ta med seg. Og da er jo spørsmålet, hvordan i all verden skulle man løse det? Hvordan skulle man krympe ned størrelsen her? Og det gjorde man jo da ganske enkelt ved å halvere sensorstørrelsen og får da to ganger rekkevidden med min halvparten av størrelsen. Og dette var Four Search som ble introdusert i 2003. Og i 2009 så tok man ut speilprisme og sånne ting i huset og lanserte Micro Four Search. Så dette var jo et ganske smart trekk av Olympus, synes jeg. For det ga jo da at all optikken ble lettere og mindre og mer kompakt. Og vi fikk da to ganger rekkevidde. I tillegg så konstruerte man optikken fra bånda på nytt. Og man fikk noe som heter telesentriske objektiver, som sikrer skarphet fra senter og ut til hjørnet. Og dette har noe med hvordan lysinnfallet er på sensoren. At man får en bedre og mer optimal lysvinkel inn på sensoren med lyset. Så her gjorde man altså to ting. Man fikk opp rekkevidden, kan du si, og samtidig sikre da optisk veldig god kvalitet. Og hvis vi kikker da videre på noen bilder til som er tatt med den 304 av Hønstak her, så ser vi også her god skarphet, fin bokeh i bakgrunnen. Her har vi en spurvehauk. Og etter hvert så begynte jeg også å like det at jeg plutselig fikk mer av fuglen skarp. I og med at man da bruker en 300 mm her, så får man to blendere mer lydskarpe, noe som øker skarpheten på fuglen. ISO 1600, et 40-dels sekund. Her har vi ekornpelle. ISO 800. Og du kommer jo veldig tett på når du plutselig har den rekkevidden her. Som sagt, jeg beskjærer jo bildet veldig lite. Det er enten kvadratisk eller for å få det til å passe inn på videoformat 16:9. Elg over myra. Reveportrett. Og når du da får ville dyr så tett på som her, så visker du også ut bakgrunnen. Og det er også en grunn til at man på en måte skal gjøre bildet mest mulig ferdig når man er på plassen, komme tett på, nettopp fordi at man da også får en enda finere bokeh. Råbukk i åker. Spurvehauk. Og det er jo nesten sånn at man hele tiden kommer litt for tett på disse ville dyra. Her har vi en voksen hønsehauk.
Den satte seg ganske nære riktig nok, men med et utsnitt tilsvarende 600 mm så blir det faktisk veldig tett på. Hønsa ung i skogsmiljø, og hønsa i solnedgang. Også fluktbilder har jeg tatt mye med den 300-en. Lappugle, havørn, og her har vi da en haukugle med månen bak, tatt med 300 mm. Og her tok jeg to raske bilder, ett på haukugla og ett på månen, og så satte jeg de to bildene sammen raskt etterpå. Det ga en veldig fin effekt med den skarpe månen mot den skarpe haukugla. Men vi kan også bruke annen optikk på wildlife. Her har jeg brukt 7-14, også et veldig godt zoom-objektiv. Eller man kan bruke for eksempel 12-40. Her har jeg brukt fjernstyring. Her er det hauken som tar bildet av seg selv, mens den da speider opp på himmelen, hvor det da er en annen hauk som svever over. Så som vi ser, det er mange muligheter for fotografering av wildlife med ulike brennvider. Men de to brennvidene som jeg på en måte har brukt nå aller mest, det er 300 og før 152.8. Og før 152.8, den gir jo da den muligheten at man kan ta litt videre utsnitt, som her, fotografert da på 75 mm, hvor unghauken kommer inn for landing. Og den har jo lysstyrke 2.8, og det er veldig kjekt i litt sånn dunkel skog, at man da får litt raskere lukkertid. Og her var jeg jo veldig lykkelig over at jeg hadde før 150 på et kamerahus. Jeg har to kamerahus da i fotoskjulet mitt. Har jeg 300 på den ene, og så har jeg før 150 på den andre. Og her kommer jo zoom-objektivet til virkelig sin nytte. Og jeg var veldig, veldig glad for at jeg hadde da den før 150 sittende på et kamera der. For når hauken da kommer på bare noen få meters hold, rusler ut i dammen her, og det er helt stille i skogen, så bare senker han seg rolig ned og titter seg rundt. Og jeg kan bare ta bilder helt lydløst med speilløst kamera, og skarpheten sitter som bare det. Da kjenner man at man virkelig får nesten gåsehud. Altså. Det er en av grunnene til at jeg holder på med det her, er jo nettopp slike stunder og opplevelser som dette her. Og hadde jeg ikke hatt den før 150 her, så ville jeg ikke kunne fått disse bildene. Fordi med en 300 her, så ville jeg kanskje bare fått bildet av hodet. Og når da grevlingen dukker opp sånn som her, kan man bruke før 150-zoomen på 95 mm, blender 2.8. Også en herlig, flott opplevelse. Og her, flaggspett med speiling i solnedgang. Og så har jeg da 300 mm på hus nummer 2, og kan fotografere da situasjoner som krever litt mer tele. Sånn som her er Angry Bird. Det kom en annen hauk bak her, og da ble ikke den dama her særlig blid. Og problemet mitt nå er jo det at jeg nå sitter her med en 300 mm. Og hvis denne nå slår ut med vingene, eller det skulle bli noe action, ja, da sliter jeg litt med en 300 mm, fordi da vil jeg klippe vinger, og du vil ikke få med noe av det som skjer. Det blir rett og slett litt for trangt. Så derfor så har man på en måte savnet litt det der å ha en zoom. Dette er tatt på ISO 1600, et åttendedels sekund. Så det å ha en zoom her ville jo vært mye, mye bedre. For da kunne jeg på en måte ha zoomet ut hvis jeg så at det lå an til å bli noe action. Så det vi har sett på nå fra Olympus, det er før 152.8 og 304. Og som nevnt, jeg har jo også da i fotoskjulet en 75.8, en 45.1.2, 25 mm 1.2, og supplerer litt med det også innimellom. For det er jo veldig kjekt å kunne gjøre da, å ha noe fastoptikk som er lysstert til å supplere med. Men som hovedkamera så er det før 150 og 304 som blir benyttet. Men det vi mangler, det er jo da et objektiv som dekker fra 150 til 300 mm. Og la oss bare se først på Olympus sin 100-400-4063. Det er jo da et såkalt budsjettobjektiv til 13.500 kroner. Og jeg har tatt en god del bilder med det.
Og det objektivet det leverer også veldig bra. Her har vi 218 mm, blender 6, ISO 200. En ung hønsehauk I fint vinterlys. Og her har vi en gråspett, tatt på 400 mm, blender 6, ISO 200. Men vi ser jo her at vi har blender 6, og da går jo det litt utover lukkertidene hvis man plutselig har litt lite lys. Men har man litt greit med lys, så fungerer det også veldig, veldig greit. Og her, nøtteskriket I fint vinterlys. Tatt på 400 mm, blender 6,3, ISO 200. Så man har den 100-400 som absolutt skarp og fin, men den har, hvis vi sammenligner den med 150-400, så det noen knepp opp på alle områder. Så la oss se nærmere nå på den nye supertelesommen fra Olympus, nemlig 150-400, 4,5 TC IS Pro, altså med innebygget konverter. Det et fantastisk objektiv som jeg ventet lenge på, og nå har vi endelig fått objektivet, og det begynner å komme litt objektiver ut til folk rundt omkring. Et veldig spennende objektiv, og det bildet her til hønsehauken, det tatt da på 316 mm, ISO 400. Og I tillegg nå til objektivet så har vi også fått da bird detection på EM1X, og det jo på en måte helt revolusjonerende, dette at vi nå ikke trenger å flytte på fokuspunktet, du tar bare opp kamera og komponerer bildet sånn som du vil ha det, og så finner kamera automatisk øye på hauken. Jeg synes det helt fascinerende at hvor bra det funker. Hvis vi ser på det bildet her, så det slik at jeg bevisst har valgt å plassere hauken litt til venstre. Jeg ser jo en del bilder gjennom NTB, Scampix og så videre. Og da en del, hvis du skal bruke bildet I en illustrasjon I en bok eller et eller annet, så synes ofte designere det kjekt å ha muligheten til å legge litt tekst på ene siden. Så det hender jeg tar noen bilder hvor jeg har litt plass til akkurat det. Og her tenkte jeg faktisk på at jeg skulle bruke det til et foredrag og legge litt tekst og så videre på høyre siden. Og da gjør jeg, som jeg nevnte innledningsvis, jeg gjør bildet ferdig når jeg tar det. Jeg tar bildet sånn som jeg har tenkt det skal være. Dette bare beskjært ned til 16:9. Men ellers ikke beskjært noe utover det. Det gir meg da det aller, aller beste resultatet. Så bird detection, det virkelig noe nytt og spennende. Og vi kan ta en kjapp titt på hvordan dette fungerer. Det jo slik at den har en ramme som finner fuglen. Og når den finner fuglen, så går den inn og finner øyet på fuglen, og så holder fokuset der. Og dette jo noe som OM Digital Solutions har sagt at de skal utvikle videre og satse mer på. Så dette veldig spennende, og skal du fotografere da fugler som kommer flyvende I flukt forbi, sånn som her, så det bare å opp med kamera, og så finner den fuglen og fester fokus på øyet på fuglen. Så dette veldig, veldig spennende, og skal bli morsomt å se hvordan dette utvikler seg fremover. Tilbake til 150-400. Hvis vi tar fram da den berømte kjøkkenvekta igjen og legger den oppå der, så kan vi gå tilbake I tid, tilbake til 2003. Så kan vi tenke oss da, hvis du skulle laget den gang en 300-1000 mm, denne 4,5-5,6 på fullformat, ja, det ville ha blitt veldig stort, tungt og dyrt. Så vi kan virkelig sende en liten takk til Olympus, som den gang valgte å skalere ned sensoren, slik at man fikk en 150-400-4,5 pluss innbygd konverter, som gir da en 500-5,6. Da har man kompakt, lett og rimelig med stor rekkevidde. Den veier 1,8 kilo. Skal vi ta litt teknisk rundt objektivet? Vi har noe som heter makrokontrast. Hvis vi titter på dette bildet her, ta hønsehauken, det da tatt med 150-400 med innebygget konverter. Og det som makrokontrast det handler om disse, hvis vi ser på disse fjærdetaljene rundt nebbet, vi kan se matsmuler I nebbet og så videre. Det makrokontrasten nettopp det å løfte fram disse små detaljene så de fremstår enda skarpere. Og
I et intervju med en av ingeniørene bak objektivet, så skriver han at by adding a layer of nano-sized particles with a layer of air in the center to the survey of the lens, the coating achieves a refractive index similar to that of air for reduced surface reflection. Nå høres jo dette helt greskt ut for veldig mange, jeg sikker på, men poenget her nettopp goal is to minimize reflection on the lens as much as possible, which improves contrast of the lens. This also influences the makrokontrast. Og det litt det vi ser på disse litt dyrere objektivene, at man har virkelig lagt vekt på å få fram gode glass, god coating, som gjør at du nettopp får fram disse detaljene på en helt annen måte. Og det ganske kult når du kan ta et bilde på 500 millimeter, sånn som her. Og 500 millimeter jo med den innebygde telekonverteren. Og den tenkte jeg skulle si litt også om. For kamera det å bruke en innebygd telekonverter som å bruke et helt annet objektiv. Derfor må kamera lese signaler fra objektivet og endre innstillingen raskt og gjøre dette smur uten å få fotografen til å føle seg ukomfortabel var en av våre nye utfordringer. Dette da et intervju med OM Digital Solutions ingeniører som har konstruert vært med å lage objektivet. Og den konverteren den sitter der vi ser den røde ringen. Der sitter den telekonverteren, den sitter bak på objektivet her. Og så flytter man den inn med en hendel, og man flytter den ut igjen. Så da aktiverer man og deaktiverer den konverteren. Og vi kan ta så den telekonverteren består da av 7 linseelementer. Vi kan se litt på hvordan dette her fungerer. Her holder jeg objektivet, og vi ser hvordan den zoomen lett kan zoome fra 150 til 400 millimeter. Og trenger man da å aktivere den telekonverteren, så gjøres det enkelt med den hendelen på siden her sånn. Det veldig enkelt å ta av og på. Og du trenger ikke å ta øyet vekk fra søkeren eller noen ting. Så den veldig, veldig fin i bruk. Og her ser vi hvordan den sitter i objektivet. Det det lille, de glassene vi ser her sånn nede. Det den du da løfter opp og inn i objektivet, som gir da 1,25. En annen ting det jeg nevnte innledningsvis, vi ønsker jo ikke en zoom som står og sliter, som lager lyder og holder på. Så for å få en rask og god autofokus, så skriver de disse, så har han sagt dette, han ingeniøren bak objektivet her, at in order for a super telephotosummer lens to drive the AF quickly and quietly, the lens group that controls the AF needs to be lightweight. We designed this lens to exceed the 300 Pro lens in AF speed. Og det jo litt interessant at man her hadde planer allerede i starten, at autofokushastigheten skulle da gå raskere enn da det man hadde allerede på fastoptikken, den 300 mm. Og jeg har lest på nettet at den faktisk 30% raskere autofokus. Her et bilde tatt med 300 mm til Olympus. Og på Olympus så bruker man noe som heter kontrast autofokus, eller kontrast AF. As contrast AF always is looking for the highest contrast, the focus point to recognize the highest contrast, and then is moving back. This means you have to stop and accelerate the lens element in a very short amount of time. Altså disse glassene inne i objektivet, de må flytte seg raskt fram og tilbake for å finne da eksakt fokuspunkt. The lighter the element for focusing is, the faster this is possible. Therefore, in our microfocus lenses, we do use as less elements as possible, and those elements are optimized in terms of weight and size. Så de altså så tynt slipt, de glassene, som det mulig å gjøre det, så det optimalisert sånn at man skal få best mulig autofokus. Og det klart at det veldig kjekt når man kommer ut i felt og skal jobbe med fugler i flukt, for eksempel, og ha da best mulig autofokus. Eller som her, en blåmeis tatt for bare noen dager siden i grått vær. Her ønsker vi ikke at fokusen skal begynne å slurre
fram og tilbake. Du ønsker en rask og presis autofokus. Samme her. Nøtteskrike i ordentlig snøvær, tatt på 350 mm. Og igjen så det fint dette med zoomen, at du kan ta og zoome litt ut, slik at du får da med deg litt mer av miljøet rundt, sånn at det ikke alltid bare klint oppe i fuglen. Så jo da objektivet vann- og støvtettet, slik, eller værtettet som de kaller det. Og her ser vi objektivet på EMNX. God værtetting, det utgjør en enorm forskjell i hvordan du kan bruke kamera, og ikke minst type som bilder som du kan fotografere. Værtetting, det ligger i Olympus sitt DNA, og Olympus har vært et foregangsselskap siden de kom med første værtettede kamera med utskiftbar optikk. De hadde faktisk verdens første værtettede kompaktkamera allerede i 1986. Zoom-objektiver da, som denne 150-400, de ekstra krevende å værtette, og det har jo satt ingeniørene på litt av en prøve. Og med et materiale lignende Gore-Tex så får luft bevege seg inn og ut av objektivet, mens vann og støv holdes ute. Og det jo utrolig mange plasser vann kan trenge inn i et kameraobjektiv. Som vi ser på bildet her, alle disse stedene som har værtetting, alle disse røde ringene, det de stedene som har værtetting på kamera og 150-400. Det brukt samme teknologi i forseglingen av EMNX som i Olympus TG-serie, som jo nettopp undervannshus. Nå ikke EMNX ment for dykking, men teknologien gjør kamera godt rustet mot regnvær. Og det samme teknologi som videreført på 150-400-4,5. Vi kan jo se litt på hvordan det vil være ute i regnvær med dette objektivet. Her sånn har det skikkelig fint nå. Det regner litt og det litt tåke. Det jo akkurat det vi ønsker vi naturfotografer når vi skal ut og ta bilder, for å få litt stemning i bildene. Og når utstyret værtettet sånn som her, både 150-400 og EMNX tåler bra med regn, så det bare å være ute og kose seg. Tørke seg kan man gjøre når man kommer inn. Jeg merker at jeg bruker her den bare skjermen på kamera når jeg fotograferer med lav standpunkt. Da slipper du å gå til kiropraktor dagen etter. Ja, dette her med å ha lav standpunkt når man jobber fugler, det jo et must for å komme på en måte ned på samme nivå som fuglene. Ja, det veldig kjekt det å kunne ta kamera ut i også dårlig vær. Og når du ligger der og skal ta bilder, og du kanskje bare har kamera hvilende på noen fingertupper og balanserer da helt til vannkanten her, så det også greit å vite at kamera har veldig god bildestabilisering inntil 8 trinn. Og den gyrosensoren her, det den samme som først ble brukt i EMNX-kamera. Den sitter da i objektivet. Den optimalisert for telezoom og fungerer sammen med gyrosensoren i kamerahuset. Og også på bildestabilisering så har Olympus vært en ledende aktør, og de har lang erfaring med å lage dette med bildestabilisering. Her ser vi en plansje som viser litt hvordan den bildestabiliseringen fungerer. Fra 150, hvor du har da 8 step, til på 400 mm så har du da 6, eller på med innvik konverter også har du 6 step. Så det ganske bra at den går da fra 8 til 6 step. Så og det merker jeg faktisk veldig godt, at den stabiliseringen her, den gjør vidunder for fotograferingen. Man kan ha ekstremt lange lukkertider. Ja, så det en utrolig nærgrense på et objektiv da. 1,3 meter. Og det gjør at du kan bruke da objektivet faktisk også som en super makro. Og det jo litt av grunnen til at man har lagt inn dette med fokus stacking også, sånn at objektivet støtter det. For tar du en eksponering sånn som her, så får du bare skarpet på et lite område av bildet. Men dersom du ønsker hele bildet skarpt, så kan du bruke da fokus stacking. Da tar den
opp til 15 bilder og lager et ferdig bilde i kamera som da kan se, skal vi se, slik ut. Skal vi se om den kommer nå. Ja, nå begynner det å skje ting. Da har vi plutselig et helt annet bilde hvor du har på en måte skarpet over hele bladet på alle vanndroppene. Så igjen, det jo veldig spennende når man skal jakte på øyenstikker eller andre ting til sommeren, og se hva man kan få ut av denne makrobiten med objektivet. Som sagt, kompakt, lett og prisgunstig. 72.990 koster objektivet. Og hvis man husker den 500 jeg viste innledningsvis, så bruker jeg ikke den nå. Så det et rimeligere objektiv enn det jeg hadde før. Canon har jo også en fantastisk fin 200-400 med innbygd konverter, og vi ser jo hvordan prisen ligger der. Så det jo i dette prisskiktet da, som dette objektivet plasserer seg. Det der oppe hvor du har kvalitetsoptikk og gode objektiver. Og her får du jo da veldig mye for pengene i denne 150-400. Også på video jo det å ha en zoom helt utrolig flott. Jeg har en god venn, Guttorm Næss, han filmer og fotograferer, og filmer litt for NRK blant annet. Han har 400-28, han har en 604, men ofte når han skal ut på tur, så blir det da en 100-400, eller altså en zoom som han tar med seg, fordi det gir en mye bedre fleksibilitet. Og som sagt, video, så det absolutt fint. Fordi det som skjer jo det at når du aktiverer video i kamera, det at du beskjærer ned til 16.9, og da det litt kjedelig hvis at utsnittet ikke helt perfekt. Da kan du kappe ører og vinger og litt av hvert. Og her har vi da Pelle Propell, filmet da med den 150-400. Det jo kanskje noe vi naturfotografer skal bli enda flinkere til, nettopp det å filme. Det jo litt morsomt da, med dette charmerende hele tassen her. Den jo hele tiden på. Jeg har jo selvsagt lagt ut noen solsikkerfrø bak her. Det noe av det beste han vet, det solsikkerfrø. Så må han passe litt på da. Det kan være noe skummelt der ute også. Så hele tiden på vakt. Ups! Ja, den utrolig charmerende. Jeg har hatt mye moro med denne lille krabaten her. Dette var satt i forrige uke, når det snødde så aller vers. Så pass på det når dere ute, og prøv å gjøre noen filmsnutter med kamera. Så spørsmålet var jo da, kan Olympus nye supertele erstatte fastoptikk? Og med det sette en ny standard. Hvis vi ser på det bildet her, så det tatt da med 150-400 en 4,5, pluss innbygd konverter, altså noe som gir en 500 mm på 1/30 sekund, ISO 800. Det da en rekkevidde på 1000 mm, sammenlignet med 24-36. Så har en raskere autofokus enn 304. Den suverent på video når du har denne zoomen. Minst like skarp som 300 mm, og enda bedre bokeh, og ikke minst dette med makrokontrast som jeg nevnte tidligere. Stor rekkevidde. Så objektivet her, det har veldig, veldig mye spennende i seg. Og ikke minst dette med fleksibilitet, mer fleksibelt. Vi skal se på litt flere bilder, tatt med den 150-400. Og da skal vi se litt på dette med fleksibilitet. For som sagt, det jo litt hyggelig å kunne vise hauken i skogsmiljø, sånn som her, tatt på 150 mm. Og legg merke til lukkertiden. 1/13 sekund. Jeg har riktig nok et kulehode, hvor jeg balanserer da kameraet oppå. Så det står jo løst oppå det kulehodet, og så tar jeg bildet. Så det hjelper jo mye, men altså 1/13 sekund jo ganske greit egentlig å kunne gjøre det. Og så kan man zoome inn. Hauken på samme sted, og jeg får da det utsnittet her med da
500 millimeter. Så her går jeg da fra 150 millimeter opp til 500 millimeter. Jeg postet det bildet på Facebook og fortalte at jeg testet ny optikk. Og fikk da noen kommentarer i feltet under. Og jeg har fått lov av Ole Åsheim å gjengi det han svarte her. Brennvidd og blender tilsier tungt glass. Perfekt skarphet på øyet. Regner med både kamera og optikken er ny. Dette blir spennende. Og her er det jo spot on. Dette er jo på en måte noe vi kjenner igjen fra de objektivene som jeg viste innledningsvis. 504 blant annet. Hvor du da får denne skarpheten og denne fine bokeen. Og jeg får litt av den følelsen når jeg ser på de filene her også. Det er en god følelse. Og jeg klarte til og med å få tatt speiling. Det er så vidt jeg fikk med, fikk med meg den der nysgjerrige hauken her. Her har jeg da tatt bildet på høykant. Og mekanikken på det objektivet gjør jo det at det er veldig lett å vride over i høykant. Bare ved å løsne litt på skruen på siden der, så bikker du kamera over i høykant uten problem. Så her var jeg nødt til å gjøre det for å få med hele speilingen av hauken. Igjen. Zoom litt ut. 189 mm. ISO 800. Og her er jo litt av den posituren man ofte har når man ligger ute i felt. Man ligger platt på bakken. Ja. Nei, det er fordi at så lenge jeg kan få skarpe bilder på den trege lukkertiden, så slipper jeg å gå opp på ISO. Så i stedet for å skru ISO opp i taket, så prøver jeg å finne ut hvilke lukkertider jeg kan ligge på for å få skarpe bilder. Og det er litt av grunnen til det. Ja. Og her har vi da litt av grunnposituren når man da ligger ute på, i felt for å ta bilder. Og dette er jo litt sånn som skiskyting, hvor man da ligger rolig, holder pusten, og det gjelder å finne en god teknikk, sånn at man på en måte er helt død når man tar bildene, så ikke blir noen bevegelse. Og det er klart det hjelper veldig godt med bildestabilisator, men hvis man da også i tillegg er stødig på hånda, så kan man virkelig presse lukkertidene ganske langt ned. Jeg kan si litt kort om hvordan jeg har satt opp kamera her. Jeg har bakfokusknapp her, slik at jeg stiller skarpt med tommeren her. Og da kan jeg på en måte ta bildet her, uten på en måte at de to lager noen problemer. Hvis jeg har fokus fremme på pekefingeren her, så vil kamera fokusere hver gang jeg skal ta bildet. Dette er en litt sånn vanesak, men veldig mange synes det er fint å ha fokusering bak på kamera. Slik at man da kan stille skarpt, helt uavhengig av når man tar bildet. Og her ser vi den henderen, veldig kjekt plassert, til konverteren. Og Andrews, han har også testet det objektivet her, og han fant ingen problemer med å bruke den konverteren, han så ingen kvalitetstap i bildene, og det gjør heller ikke jeg. Det er veldig god kvalitet, selv om du setter på den 1.25 konverteren. Så har du da zoomringen her, lett tilgjengelig, så du kan zoome raskt fra 150 til 400. Så har du da disse knappene rundt, som du kan forhåndstille prefokus på, slik at hvis du har et sted hvor du forventer at en fugl skal sette seg, så kan du bare trykke den knappen, så stiller den fokus tilbake akkurat på det området. Og her kommer da hjelpa som jeg lå og ventet på. Tuslenes ut, bak et tre. Fotografert da på ISO 1600. Og her. Den har jo en litt spesiell gange, denne hjelpa. Den kommer først med hodet fram, og så holdes hodet helt i ro, og så kommer kroppen etter. Og så kommer han fram med hodet igjen, og så kommer kroppen etter. Og så vagger han seg litt fram sånn i skogbunnen. Så her ser vi at hodet står helt i ro og er skarpt, mens da kroppen kommer litt vaggende bak. Og så det på ISO 1600. Og her har vi dette fordelen med å bruke da bakfokus, hvor man da kan stille da fokus gjennom da noe kratt og ta bildet uten at fokus begynner å aktivere seg. I tillegg så var det veldig lett å overstyre autofokus bare ved å stikke fingeren fram på fokusringen og manuelt fokusere hvis man på en måte følte at det ble for mye vegetasjon imellom. Da kan man bare skarpstille manuelt på øyet på hjerpa og ta bilder. Og igjen, da aktiveres jo ikke autofokus når du tar bildet, fordi at du har bakfokus på fokuseringen.
Her har den funnet noen tyttebær. Alle disse hjelpebildene her er tatt av på ISO 1600. Her har vi fotografen i action. Og det han står og sikter på her, det er den hjelpa som sitter der. Tatt av på 1/25 sekund. Og igjen, dette med lukketider. Man må på en måte finne ut hva som man komfortabel med å fotografere på. Det ingen vits for eksempel også å bruke 6400 ISO og ha 300 sekund her, hvis man på en måte kan klare seg med lengre lukketider. Så det gjelder bare å finne ut hva som på en måte er den limiten som man selv har. Og det bare ut og teste, finne ut hvor langt ned man kan gå på lukketidene. Og her er jo fantastisk nydelig fugl, med nydelige detaljer i kjøredrakta denne hjelpa. 1/25 sekund, ISO 1600. Og her bruker jeg ikke stativ, jeg ligger og støtter kamera på bakken. Og det går jo helt fint når hjelpa sitter i ro, sånn som her. Og skal du til fjells, så er det kjekt at kamera ikke, eller objektivet ikke veier mer enn 1,8 kilo. Og her er vi oppe på Dovrefjell, på jakt etter moskus. Og igjen så er jo det, dette med zoom-objektiv helt fantastisk. Her har vi 150 mm, som gjør at jeg får med snøhetta i bakgrunnen. Hadde jeg hatt her kraftigere tele, så ville jeg ikke ha fått med snøhetta i bakgrunnen. Eller måtte kanskje hatt med et ekstra objektiv. Men her kan jeg zoome ut til 150 mm, få med snøhetta i bakgrunnen. Og når det trengs, så kan jeg zoome inn og bruke konverter og få tette utsnitt, sånn som her. Og her. Jeg ser klokka går veldig fort her, så vi får speede på litt grann. Tilbake til hønsehauken min. Fra fotoskjulet, 316 mm. Og når hauken setter seg her, rett foran, og du har da zoomet ned til 207 mm, og du ser at du får med halen og du får med hauken, og tar bilder, så er du... Det er utrolig gøy, altså. Fantastisk moro å få den så tett på. Og vi ser jo litt av den der fine effekten på bokeen bak også du får her. Og her sitter hauken veldig fint. Og så kan vi zoome inn og se på detaljene her på klørene. Utrolig fine detaljer. Igjen, speiling. Et 30 sekund. Og tatt på samme sted da med zoomet inn til 500 mm. Så man får da to helt forskjellige bilder. Og det er den anvendeligheten som er med et zoom-objektiv, at du kan plukke forskjellige utsnitt. Nøtteskrike. Og så her vakker hund, voksen hønsehauk. Og se bare på hvor mye variasjon man kan gjøre her. Her tar jeg da på høykant på 150 mm. Så tar jeg på... bredde på landskap og kjører inn på 284 mm for et helt annet bilde. Vi ser forskjellen her. Og ikke nok med det. Jeg kan zoome så tett innpå at jeg får bare hodet. Og det er da tatt med 150-400 pluss 1/25-konverter. Det gir jo da 500 mm, og så har jeg slengt på en 2x-konverter som gir meg en 1000 mm. Tatt på 100 sekund blender 11. Og det er jo da ganske heftig. Det tilsvarer jo da 2000 mm hvis du sammenligner 24-36. Og igjen så har du dette med makrokontrast når du får fram detaljene i fjærene rundt nebbet der, detaljer i øyet og så videre. Og jeg stilte jo spørsmålet, kan 150-400 erstatte fastoptikk og sette en ny standard? Vel, nå kan man i hvert fall ta bilder som man da ikke var mulig før, eller man rett og slett ikke tenkte på å ta før. Her er man snakk om på en måte opp til 2000 mm. Det er samme innstillingene på det bildet her, med den 2x-konverteren. Det er utrolig kult. Og du får hele tiden muligheter til å zoome inn. Her er det da hauken gått løs på et ekorn. Portretter. Dette bildet er tatt bare for noen dager siden av Musvåk hjemme i Nittedal. Utrolig spennende når denne kom plutselig og satte seg her på denne fine gaden.
ganske forskjell på denne her og hønsehauken. Den er jo her er jo mer brunsvart I blikket. Her har vi ekornpelle igjen. Og dette her jo fra samme sted som jeg tok det videoopptaket som jeg viste litt tidligere, ISO 1600. Igjen, kjøttmeis med litt whiteout. Hønsehauk med litt whiteout. Det her var jo utrolig gøy da, å få et hønsehaukbilde hvor du på en måte har hvit skog bak. Det hvit snø, alt hvitt. Og her gjelder det å passe på eksponeringen, plusse på kanskje 2 eller 2,5, så man får opp den fine hvite snøen. Du har fotografert med 500 mm til, på zoomen. Her brukt da innebygd konverter på 1,25 ISO 800. Og her, tatt I forrige uke, mot da snøkledd skog I bakgrunnen, 280 mm. Og her ser man denne anvendeligheten av å ha denne zoomen, kunne zoome ut til 280 mm, samtidig ha den kvaliteten på objektivet. Det synes jeg virkelig en styrke her sånn. Da skal jeg runde av med å avslutte det med det bildet her, av en ung hønsehauk I litt sånn tåkeskog, fotografert på ISO 1600 på 227 mm. Og jeg må bare si at jeg strålende fornøyd med det objektivet, og jeg kan konkludere med at I hvert fall for min del så kan dette zoomobjektivet fint erstatte den 300 mm, og den har gitt meg på en måte noe helt nytt, og jeg storkoser meg med det objektivet når jeg ute I felt, og veldig fornøyd med kvaliteten også på objektivet med både skarphet og bokeh. Så jeg vil med det bare takke for oppmerksomheten og at dere tok dere tid til å følge med I dag. Vi har to kjappe spørsmål før vi runder av. Hvor lenge du ute I feltet før du på en måte fornøyd? Nei, jeg kan sitte fra klokka, sånn som nå blir det jo lyst klokka før 7, sånn at jeg kan gå ut I felt klokka 6 og sitte I fotoskjulet til klokka 6 om kvelden og sitte da hele dagen. Så da blir det jo masse muligheter, og fornøyd blir jeg ikke før jeg får gode bilder og ting sitter. Og da, det litt av grunnen til at man går ut igjen hele tiden, fordi man ønsker hele tiden å forbedre ting. Man vet det finnes nye muligheter, hele tiden kommer det andre anledninger, og det skjer noe hele tiden. Så man vil hele tiden være ute der og forsøke å ta nye bilder. Så det vanskelig å si akkurat hvor mye du venter per bilde, men at det blir mange turer ut, og mye venting og mye bomturer, fordi man sier seg ikke fornøyd før alt stemmer med skarphet, med lys og med stemning. Så man litt setter ganske store krav til bildene, og de flytter man hele tiden oppover. Det blir stadig vanskeligere. Man gjør det vanskelig for seg selv. Og så siste spørsmål. Bruker du noe kamuflasjetelt når du ute I skogen, og noen slags form for lokking av noe slag? Jeg har et fast sted hvor jeg har fotoskjul, hvor jeg sitter og fotograferer. Utover det, når det ugler og andre ting, så handler det mer om å finne de og posisjonere seg. Eller at man også kan sitte oppe på et kulturlandskap og bare ha noe lett kamuflasje over seg, sitte litt åpen og vente inn dyr og fugler. Det også en mulighet som jeg gjør iblant. Eller når man ved et vann hvor det vadefugler og sånne ting, så sitter man ofte veldig åpent. Så det varierer litt på den måten der. Jo. Bare hyggelig.